kjempeflott å se at Bergen klarer å gjennomføre sånne gode mesterskap. Det setter jo oss på kartet som en idrettsby også, og siden vi litt dårlige vinteridretter i denne byen, så bør vi jo da kunne vise oss på sommeridrettene til tross for regnet. Så kjempegøy å være her. Det en selvsagt folkefest, men at sol skulle skinne så sykt som man har gjort alle disse dagene, det har gitt oss kjempegodt utgangspunkt for et fantastisk mesterskap. Vi har sykt mange flinke frivillige, 900 stykker som har gjort en fantastisk jobb, og så har vi store idrettsprestasjoner som har pågått nå fra ende til annen hver eneste dag, og vi kjempestolt og veldig fornøyd, og så er vi litt slitne etter et fantastisk mesterskap. Yes, Bergen has been a perfect host for us. It's exactly what we are looking for such an age group championships. The organizing committee has been very committed, and I think we have, together with Youth Athletics team, overtaken a lot of different challenges. One of the big surprise coming here was the weather, but again I think we could find the solutions, and we could see that for the athletes there were fantastic performances. I think we are more than the 10 or 12 championships records, which shows a lot. And here, what we witnessed, we will see that in the future there are really big rising stars from different countries from Europe.